marken. Dette her er en liten det er en liten oppdatering egentlig. Det er to luker jeg kommer til å åpne nå. Men det er to forskjellige videoer. Så jeg aner ikke hvordan jeg skal gjøre det. Men antagelig så kommer jeg til å åpne den første luka og den andre luka. Den første luka jeg skal åpne i dag, det er nemlig 21. desember som var i går. Den fikk jeg ikke åpnet i går, så jeg er egentlig litt spent på hva som skjuler seg der. Så her er altså 21. desember. Ikke september som jeg tror jeg sa. Her er 21. Og inne her så finner jeg noe som er veldig krønsja. Det er rolig så forut. Og det er brett ut, og det er pearls igjen. Da for 21. desember. Så har du da 22. desember, som du finner her oppe. Så, her finner jeg faktisk Christmas, jeg tror det er gaver, det er hjerter, julehjerter, Christmas i her. Det er de to lukene jeg skal åpne. I morgen så kommer jeg til å åpne en luke nummer 23 og 24. Jeg kommer til å legge det ut sammen med luke nummer 23. Fordi jeg skal til mamma den 23. På kvelden. Så, men akkurat nå. Så tror jeg det skal komme en video fra 23. Enjoy. Ha en fin dag, grei. Så snakkes vi. Jeg kan jo egentlig skryte at jeg ble ferdig med den gaven. Jeg ble ferdig med den gaven jeg lagde i kalenderen. Den ble jeg faktisk ferdig med nå for ikke så veldig lenge siden. Den har jeg sittet oppe med i hele natt. Oppdateringen i dag, det er faktisk at jeg skal til Oslo. Jeg tar den bussen som går 16.56 inn mot Oslo. Og så skal jeg møte mormor, bestefar, lillebror min, kjæresten hans, lillesøster min og mamma. I Oslo. Det blir faktisk kjempegøy, tror jeg. Jeg gleder meg veldig. Det jeg har egentlig ikke så mye å si. Annet enn tusen takk. Her kommer en video her. Vær så god. Hei da. Nå er den hellige time, vi står i stjerneskinn. Åreklokkene skimer, nå ringes julen inn. Englene synger høyt i kor, synger opp fred på vår jord. Verden var aldri helt forlatt, en stjerne skinner i natt. En nyfødt kjærlighet sover, nå er Guds himmel nær.
Vårange vandringer og stjernen har stanset her. Englene synger eit i kor, synger om fred på vår jord. Verden var aldri en forlatt, en stjerne skinner i natt. Englene synger eit i kor, synger om fred på vår jord. Verden var aldri helt forlatt, en stjerne skinner i natt. Se, himlen ligger og hviler på jordens gule strå. Vi står i krybben og smiler, for vi er fremme nå. Enk vi drømme om den fred som vi skal eie en gang. Og dette barn når himlen med og jorden fylles med sang. I dag så er det 22. desember. Jeg befinner meg nå på Kolbotn. Målet deres er å finne ut av hvor jeg befinner meg. Det kan dere se her. Her befinner jeg meg. Et sted ved Kolbotnvannet. Og det, målen deres er å prøve å finne hvor. Kan jeg gi et lite hint? Det er midt mellom Solbotan og Kolbotn stasjon. Det er et skur. En brygge. Det er vel egentlig det eneste som er. Jeg kan ikke gi så mye forslag, men vi håper, det er to dager igjen til julaften, så håper jeg får en fin jul. Hei da! Takk for at dere så på. Ha en fin dag videre, så ses vi igjen i morgen. Beklager all støyen på videoen, men jeg håper dere skjønner tegningen. Hei da!